Det er riktig god torsdag. Ja, vi starter på taket av Mercadona-butikken i dag. Som dere ser så er det ikke så veldig bra vær. Men det regner i hvert fall ikke da. Men det er jo mye skyer. Det er relativt mildt i forhold til hvordan vi har hatt en god stund. Så skal ikke klage for høylytt. Men jeg kunne ønske litt mindre skyer. Så det er jo tilløp til blå himmel da. Men i alt vesentlig grad så er det jo skyer som dominerer. For å ta en sveip fra trappen foran huset vårt og ja, tilbake fra handletur. Ja, det er jo ikke håpløst som sagt dette væredommen. Det er jo verden så mye kjekkere det er når det ikke er sånne lokalproduserte skyer. Solen skinner fra skyfri himmel og du bare kjenner hvordan solen varmer på huden. Jeg hørte en gal mann på radio i forgårs. Han ville heller dra til Finnmark enn til Gran Canaria. Galskap. Ja, været i Stavanger det kommer i kaffebloggen i dag etter langtidsvarslet. Fordi jeg mener at islamisme kan svare til fascisme og nazisme i Europa. Ja, god morgen, venner. Hører dere tullingen i bakgrunnen på NRK-trollet? Det er han der han er lederen av Løgnas i laget, han Per Inge Torkelsen, som nå vil fremme en sak da han vil at aviser og andre skal drive med mest mulig falske nyheter på 1. april. Så alle seriøse radio- og tv-stasjoner og aviser har jo kuttet ut den slags for lenge siden. Mens hans Torkelsen, altså dere husker jo hva han gjorde med de stakkars arkeologene på Stavanger museum. Han drev også å ødela utgravningen deres med å plassere kinesiske mynter som var over 1000 år gamle nedi. Sånn at stakkars museumet de sendte ut pressemelding til hele verden at det hadde vist seg at det hadde vært kontakt med kineserne mye tidligere enn det noen ante. Jeg synes det der er så håpløst, og nå blir de forhåpentligvis dømt til kraftig erstatning mot, eller til frisørhodene. Ja, det verker, vet jo det at det var jo en rene provokasjon det hun ble utsatt for. Altså hun såkalte islamisten, hun kommer jo inn der med et IS-flagg på hovedet, altså en såkalt hijab. Det er jo reklame for muhammedanisme, og det er altså akkurat identisk med å gå med et IS-flagg. Og så, selvfølgelig, hun visste jo at hun ville bli uthevet, hun dro jo spesielt til Bryne bare for å bli det. Og så saksøker hun hodene, og så vinner hun flere tusen kroner. Og så kan hun ta av seg hijaben og begynne å leve et liv i sus og dus. Hun er så lett kledd at vanlige, anstendige, norske ateistdamer, de synes jo at det der er å gå alt for langt og kle seg på den måten som denne påståtte muslimen gjør. Altså Høyesterett, de rett og slett har godtatt at det går an å tjene penger på provokasjoner. Jeg synes det der er helt for jævlig gjort av Høyesterett. Ja, det var jo en avsporing fra tema da, men når nazitorkelsen er på radio, så er det lett å spore av. Vær i dag, det er ikke like godt som det var i går, men det er vel å håpe at det vil bli det i løpet av noen få timer. Altså i går så startet det skyfritt,
Problemet vårt her, det jo at det har regnet, så ligger det regn i bakken, og så stiger temperaturen, og så fordamper den fuktigheten, og så har vi tåke. Og så er det jo blikkstille da, sånn at det ingenting det blåser tåken vekk. Men etter en stund så klarer sannsynligvis solen angriper fra andre siden, sånn at det blir bra igjen. Sånn som det var i går kveld for eksempel. Disse bildene fra i går kveld, de kommer til å komme litt mer tilbake til helt til slutt i dag. For det er ikke bare hyggelig å sitte og se på denne her, disse jetstripene. Skyer kalles det nå forresten. Menneskeskapte skyer, det er nyheten fra Meteorologisk institutt. Nei, vi skal nå holde oss til religion og ja, snakket om hijab. Det var jo for så vidt ikke den helt store avsporingen. Altså niqab, det er jo bare mye, mye, mye verre. Og jeg tenkte at vi nå skulle ta og høre et helt innslag fra Dagsnytt 18 fra i går. Hvis du har hørt det, så spol 17 minutter frem eller noe sånt. For etterpå så kommer det nemlig et innslag fra Verdibørsen, som omhandler det, skal man si, ondes problem. Altså, jeg fatter ikke at det går an å tro noe på så sinnssykt som Gud, altså, men la meg nå starte med Dagsnytt 18 fra i går. Det er helt for jævlig å ansette en PR-medarbeider, for det er det hun er ansatt. Altså, hun har fått penger, støttene gitt for at hun skal være talskvinne, ikke noe sekretær. Så det hjelper ikke hva de sier. Nei, hør selv. Dette fra i går, altså. Og fortsetter i P1. I Alltid Nyheter sender vi Dagsnytt 18 fram til Dagsrevyen klokka 19. En moské har meldt seg ut av Islamsk råd, flere vurderer å følge etter. Ikke et råd som representerer oss, sier muslimer som ber kulturministeren kutte støtten til organisasjonen. Nei til sentralisering og mer lokalt selvstyre, sier Senterpartiet, som nærmer seg 14%. Men heller ikke Senterpartiet vil egentlig flytte reell makt til kommunene. Den har gitt oss gnagende dårlig samvittighet og fylt spaltemeter og sendetid i mange år. Men hva var poenget med klimadebatten når vi har sust gjennom det grønne skiftet uten å merke det og nesten er i mål? Og norsk politi skal fremdeles ikke bevepnes, mener utvalg. Men politiet vil, og regjeringen vil, så hva venter de på? Dette er Dagsnytt 18 på NRK P2 og NRK 2. Mitt navn er Fredrik Solvang. Islamsk råds ansettelse av niqab-kledde Leila Hasic har skapt debatt i det muslimske miljøet. I går valgte det islamske fellesskap Bosnia-Herzegovina, som er det største muslimske trossamfunnet i Norge, å melde seg ut av Islamsk råd, og flere moskeer vurderer nå å følge etter. En av rådets viktigste oppgaver er å skape samhold blant muslimer i Norge, og nå kan det virke som de har oppnådd det stikk motsatte. Nå skulle vi hatt generalsekretær i Islamsk råd her, Metab Afsar, til stede. Vi har en avtale med han, men han er altså beviselig ikke her. Så vi får håpe han dukker opp. Aysel Manoucheri, Manoucheri, samme var det. Du er generalsekretær i organisasjonen som kaller seg LIM, altså Likestilling, Integrering og Mangfold. Hvorfor representerer ikke Islamsk råd deg på en god nok måte? Nei, først og fremst vil jeg jo si at det er en kvinne i niqab er ikke ansiktet for islam. Så langt derifra du kan komme. Så jeg kjenner meg ikke igjen i det å være angivelig muslim. Og da også skal si at hun kan snakke på vegne av oss, det kan hun ikke. Det er jo mange muslimske kvinner som går med niqab. Ja, er det noe egentlig det? Ja, på verdensbasis er det i hvert fall det. Ja, men i Norge. Denne organisasjonen representerer islam i Norge. Og som vi ser nå, at en etter en så protesterer moskeen. Dette er ikke oss. Så er hun en minoritet i det muslimske miljøet i Norge? Ja, absolutt. Men den minoriteten representerer ikke alle minoritetene. Jeg synes det er feil signal å sende ut. Er det selve niqaben du har imot? Ja, absolutt. Hvorfor det? Nei, for niqab, altså hvis den ansettelsen skal innebære brobygging, så lurer jeg på hvem de skal bygge bro med i forhold til niqab. Kan du ikke bygge bro med niqab? Jo, men ikke som en organisasjon som representerer islam, for hun representerer ikke islam.
Hva representerer hun da? Nei, hun representerer en salafistisk versjon av islam som ikke er majoriteten av muslimer i Norge. Hvis Leila Hasir skal sitte på et kontor, hvilket vi fikk bekreftet i går, hun skal sitte på et kontor og aldri vises utad til å gjøre backoffice-oppgaver for Mehtab Afzar, hva er da problemet? Nei, jeg har ikke noe problem at hun sitter på et kontor som ikke representerer Islam Norge, men nå gjør hun ikke det. Nå skal hun sitte på et kontor som skal representere Islam Norge. Og da mener jeg at det signalet som blir sendt ut fra Islamsk Råd, er at vi har ansatt en kvinne i niqab som representerer muslimske kvinner, og det gjør ikke hun. Det ville ikke vært diskriminerende å ikke ansette henne bare fordi hun hadde niqab? Jo, hvis bakgrunnen for ikke å ansette henne i niqab, så er det diskriminerende, absolutt. Hva mener du Islamsk Råd Norge bør gjøre nå? Nei, jeg synes de bør gå i seg selv og tenke hvorfor har vi fått disse midlene. Og sånn som jeg har tolket kulturministeren, så er midlene gitt for å bygge bro, kommunikasjon. Og der mener jeg at den ansettelsen og den statusen vi leste i går, er ikke forenlig med stillingsbeskrivelsen. Bør hun få sparken? Det skal Islamsk Råd få lov til å svare for selv. Ok. Da var du på plass, Mehtab Afzar, generalsekretær i Islamsk Råd. Når medlemmer nå melder seg ut, og flere muslimer sier at de føler seg ikke representert av dere, hva gjør du da? For det første så har ikke vi fått noe utmelding skriftlig, så derfor så tar vi og vurderer den saken om utmeldingen, eller eventuelle flere utmeldinger, når de først får utmelding. Så det stemmer ikke at Islamske Fellesskap Bosnia-Herzegovina har meldt seg ut? De har ikke offisielt tatt kontakt med oss, så det er en sak som har florert i media på Facebook og andre sosiale medier, men vi som organisasjon er nødt til å forholde oss til når vi får en offisiell utmelding. Ja, men signalene tar du vel? Signalene tar vi. Og så er det slik at... Ja, og hva gjør du med det? Ja, nettopp. Islamske Norge er en frivillig organisasjon, hvor organisasjoner melder seg inn, organisasjoner melder seg ut, akkurat som alle andre politiske partier, organisasjoner, så er Islamsk Råd Norge ikke et unntak. Vi kan ikke holde organisasjoner med tvang i organisasjonen. Det er slik at de fleste moskeene står faktisk utenfor Islamsk Råd Norge. Dere skal jo være en paraplyorganisasjon. Ja, og vi vil fortsatt være en paraplyorganisasjon. Dersom en eller to eller andre melder seg ut. Men det vil også si at ved neste rådsmøte, årsmøte, så vil flere melde seg inn. Hvordan kan du vite det? For vi har allerede søknader inne, hvor flere moskéer har signalisert at de ønsker å bli medlemmer av Islamsk Råd Norge. Interessant. Basim Goslam, du er forstander i Rabita-moskéen, og før vi kommer til hva dere akter å gjøre, du hadde møte med dette i det islamske fellesskapet Bosnia-Herzegovina i går, hvis jeg forstår det rett. Kan du bekrefte eller avkrefte hva som er tilfellet her? De sier at de vil melde seg ut, men offisiell utmelding må jo komme etter generalforsamlingen, så akkurat nå har de tenkt å fryse medlemskapet sitt. Det har de sagt, men selve utmeldingen kommer senere. Og hva gjør du da, Mehtab Afzar? Det er ikke jeg som gjør noe, det er jo styret. Hva synes du om det da? Ja, det er styret og rådet som gjør det. Ja, hva synes du? Dersom en organisasjon melder seg ut, så må vi jo som en demokratisk organisasjon forholde oss til det og respektere det. Og rett og slett akseptere at en organisasjon melder seg ut. Altså, vi jobber ikke med tvang, vi er mot tvang. Og ingen skal holdes inne i en paraplyorganisasjon dersom de ikke ønsker å være der. Da var du ristet på hodet, Manu Sherif. Ja, jeg synes dette blir liksom, vi diskuterer litt sånn smått nå. Jeg tenker at først og fremst en paraply som skal representere muslimer, også de som ikke er medlemmer, er muslimer ikke medlemmer, moské eller noen ting. Og det synes jeg det er litt sånn, litt ironisk å si at ja, men det er ingen som har meldt seg ut, og vi er muslimer overalt. Og hvis denne ansettelsen med denne symbolikken dere har ansatt, skal på en måte representere muslimer, så må jeg ta avstand og si at ja, men da er ikke, dette er ikke islam for meg. Ja, men du har din fulle rett til å ta avstand fra det. Og så er det slik at vi må også respektere et vedtak på årsmøte, gjort av unisont, altså flertall, med dissens fra en representant, så gikk alle inn for å ansette denne kvinnen. Det de hadde fokus på var kvalifikasjon. Ja. Det du har fokus på er hva hun har på seg. Det rådsmøte og årsmøte hadde fokus på hva hun har i hodet. Det er to forskjellige ting. Og du som er forsvarer for kvinnens rettigheter er forkjemper for dette. Du skal faktisk gå i bresjen og kjempe for at en kvinne, i stedet for at hun skal plasseres i kjelleren på bakrommet, ikke komme seg ut av huset,
Du skal være glad for at Islamsk Råd Norge som organisasjon gir faktisk muligheten, ikke fordi hun går med niqab, men fordi hun kvalifisert til å utføre en oppgave og jobb. Svar kort du på det, skal gå i bresjen og si at dette vil jeg kjempe for, selv om du er uenig med henne. Takk for at du forteller meg hva jeg skal gå i bresjen for. Det er jeg fullstendig klar over, men det synes jeg er flaut at Islamsk Norge ser bort ifra at det en kvinne representerer en frihet som du snakker om. Men 40 millioner kvinner på verdensbasis er tvangstildekt. Og da tenker jeg Islamsk Råd burde ta et lite standpunkt til det da. Vent litt med å svare på det. Ja, samle det opp, fordi her kommer det mer. Goslan, du har sammen med fem andre muslimske organisasjoner undertegnet et brev som uttrykker sterk bekymring over utviklingen i Islamsk Råd Norge. Hva er dere så bekymret for? La meg først si at det er ikke akkurat denne ansettelsen som har trigget bekymringen. Vi har vært lenge bekymret, frustrert, uenige. Vi har tatt opp uenighetene. Vi har diskutert dem, tatt dem innenfra, utenfra, fra alle kanter. Vi har prøvd å gjøre noe for å rette på tilstanden. Men det ser ut som om det er noen som velger en retning. Er disse bekymringene du snakker om beslektet med den aller siste utviklingen her? Ikke akkurat, selv om de kan ha noe med det å gjøre. Da snakker vi om hva de har med hverandre å gjøre. Den er at man ikke tar signalene hvor den storsamfunnet reagerer. Vi skal være brobygger mellom muslimer på den ene siden og storsamfunnet. Og så ignorerer vi helt hvordan storsamfunnet skal reagere. Vi skal ta hensyn bare til hvordan vi tenker. Og da tenkte vi at, men som sagt, dette er ingen årsak for at vi har... Nei, det forstår vi. Dette var ikke den direkte foranledningen til dette, eller denne saken vi snakker om, var ikke direkte foranledning til dette brevet. Men jeg må også spørre deg, for du kan jo mistenkes for å være ute på et rent hemtokt her. Altså, du satt i et styre som ville kaste Afsar, og så endte det jagge meg med at styret selv måtte gå. Ja, du tappte? Nei, jeg tror jeg ser ikke på det som tap. Vi respekterer de demokratiske prosessene. Vi vil endre, og da prøver man å endre innenfra. Det gikk ikke. Ok, da trekker jeg meg ut og lager min egen ting. Dette er også demokratisk. Det er som akkurat Mehtab sier, også ingen organisasjon tvinger folk til å være innenfra. Det er gjort, det er frivillig. Så vi har prøvd, den ene veien gikk ikke. Ok, da prøver vi noe annet. Sier du nå at du vil starte en ny muslimsk organisasjon? Tanken er der. Vi jobber med saken, men vi har ikke kommet så langt som at jeg kan annonsere det her og nå. Men tanken er der. Da har vi samlet opp litt, Mehtab Afsar. Det begge sier er egentlig at du tar ikke signaler. Det er et grunnleggende problem. Fredrik, det er ikke meg. Det var det jeg hørte nå. Det er det rådsmedlemmene som Basim er en del av, rådsmøtet. Det er de som bestemmer. Så må Basim forholde seg til demokratiske prinsipper. Vi bor i et land hvor demokratiet er det som er styrende for organisasjonsliv, politiske partier og andre prosesser videre. Vi lever ikke i et diktator hvor minoritetene, også de som har få stemmer, ikke får vedtak for sine at de da skal si at nå bestemmer vi. Det er slik at majoriteten bestemmer. Og majoritetsvedtak gjelder også i Islam som Norge. Vi som muslimer og muslimske organisasjoner må også forholde oss til demokratiske spilleregler. Ja. Det er veldig viktig. Svar kort på det, Basim. Jeg er også helt enig, og jeg ligger ikke ved skyld på Mehtab, for eksempel, eller på noen som helst. Det har bare vært sånn at vi ble uenige. Vi prøvde. Det gikk ikke, og så da går vi en annen vei. Svar kort på en. Du la ut en post på Facebook i går. Du sa, vår dumhet er fiendens sterkeste våpen. Ja. Kryptisk, hva betyr det? Det er ikke så kryptisk. Vi tar ofte dumme valg når vi ikke fanger signaler som kommer fra alle kanter. Vi lever i vår egen boble, ikke sant? Og vi tenker ikke bredt. Og dette er ikke rettet egentlig mot noen, rettet mot meg først og fremst. Rettet mot deg? Mot meg selv. Ok. Ikke deg. Mot meg selv, som ofte bommer og ikke tenker på konsekvenser. Men jeg tror alle mennesker... Det var lett å lese det som det var rettet mot Mehtab Afsar, nemlig. Overhovedet ikke. Nei. Okay. Jeg og Basim kommer veldig godt overens. Vi kan ha noen uenigheter, og det er organisatoriske uenigheter, og det må vi leve med. Det er veldig viktig å si en ting, Fredrik. Vi må ha en uenighetskultur, og vi må lære å leve med i en uenighetskultur.
Da skal jeg introdusere sistemann som har holdt seg lenge nå, Bård Folke Fredriksen, statssekretær i Kulturdepartementet for Høyre. Manusheri og mange med henne har det siste døgnet krevd at dere rett og slett fjerner denne støtten til Islamsk Råd Norge, fordi pengene er gitt på andre premisser, mener de. Hva sier du til det? Ja, for det første skal vi lytte til denne debatten og andre debatter, men jeg har lyst til å si til den debatten vi har hørt her nå, at i høsten 2015 så søkte Islamsk Råd Norge om å få økt tilskudd. Og de begrunnet tilskuddet i at det var større behov enn noensinne for dialog, brobygging og harmonisk sameksistens, også lokalt. Og dette ble enstemmig fulgt opp av Stortinget. Og når man nå ser hva slags konflikt Islamsk Råd Norge er med på å skape, så kan man jo spørre seg om dette er veien til harmonisk sameksistens. Nei, da kan du som politiker ta en avgjørelse. Du ja. Trenger ikke å spørre deg. Og derfor har kulturministeren for det første invitert Islamsk Råd Norge til et møte for å høre deres versjon. Og vi har også varslet at vi har igangsatt en gjennomgang for å se om Islamsk Råd Norge er i stand til å fylle vilkårene for bevilgningen, som er å være en brobygger og en dialogpartner for staten, for sivilsamfunnet, ja, og en paraplyorganisasjon for muslimske organisasjoner, når vi hører at mange faktisk nå forlater dem på grunn av den linjen de har lagt seg på. Men det kan altså, Folke Fredriksen, nærmest ikke sies tydeligere. Formålet med tilskuddet til Islamsk Råd Norge, og da snakker vi om det tilskuddet som skulle gå til denne stillingen, er å legge til rette for at rådet kan ivareta sin rolle som paraplyorganisasjon for muslimer i Norge, fremme samhold mellom, blant muslimer og tilhørighet til det norske samfunnet. Når det viser seg at Leila Hasic skal sitte på et kontor og kun ha backoffice-funksjoner, er det dette du har gitt penger til? For det første må vi si at det er jo ikke ansettelsen Kulturdepartementet interesserer seg for, men det er om vilkårene vi og Stortinget har satt for bevilgningen i det hele tatt kan innfris. Det er det vi nå må sjekke. Det var penger det til trengs, å styrke IRN-sekretariat. Og det trengs, men som det også står i stortingsproposisjonen, at formålet er å bidra til dialog, brobygging og harmonisk sameksistens. Og når flere medlemsorganisasjoner er i ferd med å melde seg ut eller fryse sitt medlemskap, må vi undersøke om de i det hele tatt er i stand til å nå de vilkårene som er satt for bevilgningen. Dette er politikerspråk for at nå henger disse pengene i en tynn tråd. Ja, vi forstår også litt av det politikerspråket. Saken er at Islamsk Råd Norge har også vært i faser før hvor organisasjoner har vært stille, har på en måte fryst medlemskap, hvis man kan si det på den måten, ikke vært aktive. Det er jo ikke første gangen. Og det vil også skje fremover. Det kan man jo ikke utelukke. Det som er viktig, det som min sidemann påpeker, det er jo den driftssøknaden som vi har sendt. Og det er veldig viktig, Fredrik, det må du la meg fullføre. Det vi har søkt penger på, det er driftstilskudd vi har fått. Og det er faktisk, formålet med det er å selvfølgelig ha dialog mellom tro og livssynssamfunn. Selvfølgelig skal vi jobbe med å oppklare misforståelser, informere, alt det der. Men i søknaden så har vi skrevet eksplisitt, og det har sidemannen foran seg, at vi ønsker å styrke sekretariatet for å kunne utføre de oppgavene bedre. Og sekretariatet, da trenger vi en person som kan sitte på kontoret og utføre de oppgavene som jeg ikke kan gjøre, for jeg må løpe ut av kontoret. Ok, du får avslutte, Fredrik. Men vilkårene for den bevilgningen Stortinget har gitt, det står jo i proposisjonen som statsbudsjettet er, og der står det faktisk dialog og brobygging, og dere skal være en paraplyorganisasjon, og da må det jo være sånn at det er en paraplyorganisasjon som samler fler og ikke færre muslimske organisasjoner, for staten har behov for noen å snakke med for å bygge ned motsetninger mellom mennesker. Ikke bygge dem opp. Vi får se om det blir med dette. Vi må sette strek der. Takk skal du ha. Aysel Manusheri, Mehtab Afzar, Bård Folke Fredriksen og Basim Goslam. Dagsnytt 18. Alle hverdager klokka 18.00 på NRK P2 og NRK 2. Nazi Torkelsen, han prater og prater og prater. Jeg håper han får en skikkelig, klekkelig bot. Og stakkars Hodne, som ble skremt av disse med IS-flaggene. Altså, hva ville de gjort hvis det var en gjeng med HA-folk, altså Hells Angels, med disse her
klærene som de er så... Altså, folk er så bekymret for de. Altså, det er jo ikke noe voldelige HA-folkene. Ikke de fleste. Det er jo større andel voldelige muslimer enn hva det er voldelige HA-medlemmer, det vil jeg påstå. Så det er ikke noen grunn til å være redd for jakkemerkene. Men hadde hun hevet ut en HA, så ikke tale om at hun hadde hatt en sjans. Eller at de hadde hatt en sjans til å fått noe dom på henne. Altså, HA har du lov å diskriminere. Jeg vil ikke si at det er diskriminerende en gang å hive ut en muslim. Ville du hatt en muslim i huset? Jeg ville aldri hatt en muslim i huset. De hadde ikke fått kommet inn porten her en gang, altså en muslim. Vi vet jo hva de står for, de som har lest Koranen. Ikke sant? Muslimer er normalt gode mennesker, like everyone else. But when they read Quran, then they become a killing machine. This so-called ISIS or Al-Shabaab or Boko Haram, they're not extremists. They're not fanatical, or they're just a good Muslim. Good Muslim who follow the teachings of Islam, the Prophet Muhammad. He did that. They're doing just... Ja, det var bare noen få ord ifra Mona. Nei, vi skal over til verdibørsen. Vi skal høre på det ondes problem. Og ja, jeg synes jo at alt han der om den kristne fyren sier, det faller jo på sin egen urimelighet. Altså, han er jo helt på trynet. Er det løyert med ateister? Bare hør her. Noen debatter er ganske så umulige. Like fullt har de vært med oss gjennom mange hundre år. Her i Verdibørsen byr vi nå på en slik debatt, og det mellom den troende og den ikke-troende. Sist uke spurte vi «Hva skjer etter døden?», og det var altså den troende og ateisten som debatterte. I dag møtes de igjen, og vi spør om «Hvordan kan Gud være god og allmektig når det skjer så mye vondt i verden?». Spørsmålet kalles «Det ondes problem» og er en virkelig klassiker. Og de som skal diskutere er da Hans-Petter Halvorsen, ivrig samfunns- og religionsdebattant og blogger. Dette er hans utgangspunkt. Jeg tror ikke på Gud, rett og slett fordi jeg ikke finner påstanden troverdig, og som sekulær humanist tror jeg på å sette menneske og ikke Gud i sentrum. Han møter Atle Ottosen Søvik, forfatter og professor ved Menighetsfakultetet. Hans doktorgrad var nettopp om det ondes problem, og her drøftet han ulike løsninger. Dette er hans ståsted. Jeg tror at Gud finnes. Og med Gud så mener jeg da den personlige, gode og allmektige skaper av universet, og jeg tror også at Gud har åpenbart seg definitivt gjennom Jesus. Hans-Petter, hva synes du om en god og allmektig Gud i en verden med lidelse? Jeg synes at det passer veldig dårlig sammen. For meg så blir det helt meningsløst å snakke om en god og rettferdig og allmektig Gud, når det finnes så utrolig mengder med lidelse i verden, som han da, enten så må det være at han stiller seg helt likegyldig til, eller så er det, må det være at han ikke er allmektig, og ikke kan gjøre noe med det som skjer. Ja, Atle, hva vil du si om en Gud som ikke griper inn når noe vondt skjer? Nei, altså, jeg tenker at det finnes argumenter for og mot Guds eksistens, og anerkjenner at det ondes problem hører med på blant argumentene mot. Men så er spørsmålet hvor tungt det veier da. Jeg tenker at det finnes andre gode argumenter til å tro at Gud finnes, og derfor må jeg se, finnes det da noen rimelig forklaring, noen som kan vise hvordan det allikevel kan henge sammen da, at det finnes en god og mektig Gud, og at det finnes lidelse i verden. Og da, som du sa, har jeg diskutert ulike svar, og mener at det finnes noen som kan gi rimelig. Det finnes noen rimelig gode svar man kan gi på dette. Og et av de er at vi har fri vilje, som vi snakket om forrige gang vi møttes. Og derfor så skjer det onde ting, for Gud har gitt oss fri vilje. Ja, for å si det på en litt annen måte, eller sånn som jeg tenker det er beste måten å forstå det på, da, så har Gud, når han skapte vår verden, skapt en selvstendig verden, hvor han måtte la det være indeterminisme for at vi skulle kunne ha denne selvstendigheten, men det har også som bieffekt at lidelse kan oppstå. Men hva så med tyfoner og jordskjelv? Det tenker jeg også skyldes da i denne indeterminismen som kan da, altså stormer og jordskjelv og så videre, kan også skyldes indeterminisme. Fordi vi lever i vår verden med naturlover, og vi er de vi er, og da må det onde skje.
Hvis Gud vil at verden skal være selvstendig, så kan han ikke gå inn og hindre alt det onde som skjer. Han kunne sagt, nå vil jeg ikke at denne verden skal være sånn lenger og stoppe hele prosjektet, men så lenge han ønsker å ha en selvstendig verden, så må han holde seg litt unna og la indeterminismen få lov til å ha en del konsekvenser. Ja, Hans Petter, her får du en del gode argumenter. Ja, jeg synes dessverre ikke at argumentene er særlig gode. Jeg oppfatter dette som at det er en slags tilpassning, en rasjonalisering for å få en allerede inntatt posisjon til å passe med verden sånn som den kan observeres. Da. Fordi denne guden som sies å eksistere er jo helt analog med en som ikke finnes. Og da må jeg i hvert fall konkludere foreløpig med at han heller ikke finnes, og at han i hvert fall ikke kan være god og rettferdig. Vi sitter jo akkurat i en situasjon over, igjen skjer en svær katastrofe nede på Filippinene, og det er jo stadig sånn at de største katastrofene de skjer på steder der hvor folk allerede lider grenseløst. De skjer aldri her i den rike verden. Og hvis det eksisterer en gud midt oppi dette, så kan jeg ikke si annet enn at han er rett og slett er grusom. I hvert fall hvis han er allmektig. Men i din verden så skjer det jo også forferdelige ting i en gudløs verden. Men da er det jo ingen mening. Men tenk på alle de nå som lider, som finner trøst i Gud, om ikke annet da. Jo, det er jo et paradoks at jeg hørte akkurat på radioen her i går at det er massevis av disse menneskene som lider voldsomt der nede nå, som også deres tro leder dem i en retning der de konkluderer med at dette også er en straff fra Gud. Så de klarer heller ikke å tilegne seg selv en sympati eller sympati for sine medmennesker, fordi de tror at dette er straff fra Gud for en eller annen synd. Da. Og det er jo en annen grusom konsekvens av troen på at det finnes en allmektig Gud som styrer alt. Vår Gud i dag, Atle, den norske guden, han er god og allmektig. Men har vi tilpasset han for mye i vår tid? Kan tenke seg at han er en ond straffende Gud? Ja, for en straffende Gud da, som vi hørte om i Gamle Testamentet. Ja, tanken om en straffende Gud ser man at det gjøres et oppgjør med i Bibelen selv. Altså, du ser spor av det i de eldste bøkene i Bibelen, men så tas det sterk avstand fra det i de yngre bøkene. Så derfor, de som har tenkt at liksom løsningen må være at Gud ikke er god, de har i stedet for å si at Gud er ond, så har de med sagt at Gud er bortenfor begreper som god og ond. Gud er jo hinsides språket, hinsides fornuften. Han er liksom en amoralsk kategori for seg selv. Men de færreste har tatt den posisjonen likevel, både fordi altså de som tror på Gud, det er jo nettopp fordi de har tillit til Gud, de ønsker å søke tilflykt til Gud, altså da er det til noe godt. Altså, hvem vil søke tilflykt hos en ond Gud? Men også fordi de tror på den kristne Gud spesifikt, fordi de tror på åpenbaringen gjennom Jesus, og Jesus sier Gud er god. Så det har vært en sånn grunntanke om at Gud er kjærlighet som har fått de færreste til å liksom gå for den løsningen, da, at løsningen her er at Gud ikke er god. Men altså, jeg mangler fortsatt begrunnelsen for at fordi Gud er allmektig, han kunne altså arrangert dette akkurat som det passet han. Han behøvde ikke å skape en verden for eksempel med tektoniske plater som flytter på seg og skaper jordskjelv og tsunamier og vulkanutbrudd for eksempel, som dreper 100 000-vis av mennesker. Hvert eneste år så skjer det mellom 400 og 500 store større eller mindre naturkatastrofer i verden, det kunne han altså ha avstått fra å forårsake. Fordi uansett om han enten direkte forårsaker dem, eller hindrer, altså ikke griper inn, så er han jo ansvarlig i og med at han er allmektig. Jeg forstår egentlig ikke, altså man bør kunne komme opp med en forklaring på hvorfor han har arrangert det på den måten. Hva er meningen, hva skal være hensikten med å utsette mennesker for så voldsomme lidelser? Og det har jeg jo ikke sagt enda, så la meg si litt om det. Hvorfor skapte Gud en sånn verden? Fordi hvis Gud kunne velge mellom å skape enten vår selvstendige verden, hvor det kan skje mye lidelse, eller en mindre selvstendig verden, men hvor han da grep inn hele tiden og ikke skjedde noe lidelse, så vil man jo tenke at han burde selvsagt velge denne mindre selvstendige verden, og det er jeg enig i. Mens min tanke er altså at Gud har skapt begge deler. Gud har både skapt en sånn god himmelverden, hvor ikke det er noe lidelse, og hvor vi kan få komme etter vår død, men i tillegg har han skapt oss. Og jeg mener at i og med at han har gjort det i tillegg, så er det godt. Og hvorfor er det godt? Jo, fordi det er godt for oss, fordi det er vår eneste mulighet til å kunne ta del i denne gode verden, fordi
Atle Søvik og Åse Myrtveit og så videre, vi kunne ikke ha blitt til i noen annen verden, for vi er bare de produkter av de, akkurat de foreldre vi er, og blir til i akkurat den verden vi er. Så vi kunne ikke eksistert i en annen verden. Gud kunne skapt noen andre i en annen verden, men for oss er det godt at han lavde vår verden i tillegg, for det var vår eneste mulighet til å bli til og kunne ta del i dette. Og så er det godt for Gud også med de unike verdier som kan realiseres i denne verden, og at han kan ha en spesiell type fellesskap med oss, og at enda flere kan få ta del i hans godhet. Da. Så det er ekstremt kort fortalt svaret. For en løsning på det ondes problem, eller en ting som oppveier det, er jo at Gud, som du sier nå, Atle, han har jo også skapt en god verden, altså nemlig himmelen. Det blir nødvendig å, at han kan kompensere for denne lidelsen som vi da risikerer at han vet at han kan tilby evig lykke etterpå. Og så kan du si, burde han ha gjort det? Altså, men han kunne jo ikke spørre oss på forhånd. Altså, han kunne jo ikke spørre oss før vi eksisterte, så derfor tok han det valget for oss da. Det lot oss eksistere, men jeg tror da at han kommer til å gi alle et reelt valg om frelse, og at jeg håper jo da at folk vil se at det var da godt, for det var vår eneste mulighet. Skulle jeg eksistere, så måtte det være i denne verden. Jeg vil gjerne svare på det, eller kommentere det på, som Atle sier om at Gud skal kompensere dette etter døden. For det første så er hans premisser her, slik jeg ser dem, ikke i tråd med hva som de sentrale doktrinene i kristendommen. Fordi de sier jo at Jesus skal dømme levende og døde. Det sier ingenting der om at de skal få et tilbud etter døden, sånn at alle skal få det samme tilbudet. Det sies også at frelsen går kun gjennom troen på Jesus. Så mennesker som meg og de som ikke tror, de skal gå fortapt. Og det står til og med i vår egen folkekirkes bekjennelseskrift, så står det at jeg skal pines uten ende i en evighet. Det er altså programmet til vår egen kirke. Der står det helt konkret at alle som ikke tror, som ikke aksepterer Jesus som sin frelser, de skal ikke bare dø en vanlig død, men de skal også pines for at de ikke tror. Og der kan du si, der kommer dette med fri vilje igjen, altså at som vi snakket om i forrige program, at det er jo ikke gitt meg, jeg kan ikke frivillig begynne å tro på Gud. Altså, jeg kan ikke begynne å tro på noe jeg rent faktisk ikke tror på. Og det skal jeg altså straffes for i en evighet etter min død, og jeg skal ikke bare straffes, men jeg skal tortureres, altså med evig pine, som det står i vår kirkes bekjennelseskrift. Ja, der var det mye å ta fatt i. For det første, angående å dømme levende og døde, så tror jeg altså på en dom hvor offeret skal få sin lidelse anerkjent, og så videre. Men jeg tror at det allikevel er noe annet enn frelsen. Frelse og fortapelse handler om en gave som Gud tilbyr alle. Og så står det i Bibelen, så står det veldig mye om at Gud er rettferdig, elsker sine fiender, vil at alle skal bli frelst og så videre. Men så står det veldig utydelig dette med hva med folk som aldri har hørt om dette, eller som ikke kan tro på dette og så videre. Men litt diffust så står det i 1. Peter 4,6 at evangeliet også blir forkynt for de døde. Og det har jeg tenkt på som en sånn brikke som får de andre brikkene til å henge sammen. Da. Så at kanskje alle de som ikke har fått et reelt valg her i livet, får det etter sin død. Et reelt valg til å ta imot, og det er det som jeg bygger dette på da. Og når det da gjelder Confessio Augustana, som du så hyggelig siterer, når det står dette med pines uten ende, så sier den tyske originalen da, bruker ordet evig straff, som kan også tolkes som en annihilasjon, altså at man kan velge å slutte å eksistere. Men det kan godt være at de som skrev det tenkte at det var evig pine, mens jeg mener at det er en feilaktig lesning av det Bibelen sier om fortapelse, så derfor må jeg si at i så fall så er det feil. Jeg tror ikke at noen skal pines i evighet. Det skal bare slutte å være til. Slutte å eksistere. Annihilasjon, som er den andre hovedtolkningen av hva Bibelen mener med fortapelse. Og de som ikke slutter å være til, de er sammen med Gud i dag? Ja. Så da er det et valg utenom dommen, at alle kan få velge om de vil slutte å eksistere, eller om de vil ta del i fellesskapet evig med Gud. Det er slike tolkninger som jeg, som for så vidt er veldig sympatisk. Det er sympatisk rett på Atle at han har den tolkningen, men jeg mener likevel at det er et utslag at han føler, altså hans egen moral gjør at han ikke greier å leve med den tanken at mennesker som meg, eller de som andre som ikke tror, skal pines uten ende, mens han selv skal tilbringe en evighet i lykke sammen med sin Gud.
Man kan psykologisere og si at det jeg gjør nå er ønsketenkning og forsøk på å komme til rette med kognitiv dissonans, men den alternative tolkningen er jo at jeg prøver å finne ut hva som er sant, og dermed prøver å få ting til å henge sammen, og den teori som henger best mulig sammen er det som er sant. Så det er jo det er min egen tolkning av meg selv, da, selv om alle kan jo drive selvbedrag, men i alle fall, jeg prøver å få ting til å henge best mulig sammen, fordi jo bedre en teori henger sammen, jo mer sannsynlig er det at den er sann. Vi får vente tilbake til det ondes problem da, så hvorfor kan det være så mye lidelse her når Gud er god og allmektig? Det handler også om Guds natur da, som vi snakket om nå. Du hadde en liten sånn sammenligning, Hans Petter, med tenk om Gud var et menneske? Enhver kristen, enhver ateist og ethvert menneske som overvar en forferdelig hendelse, for eksempel at et lite barn i Kongo blir voldtatt mens foreldrene står og ser på, og ikke grep inn til alt overmål uten å risikere noe selv, ville blitt sett på med avsky av alle, og antagelig blitt satt i samme kategori som gjerningsmannen. Og det må bety, i og med at Gud har jo den kraften at han kan gripe inn, hvis han vil, sant? Og det må bety at kristne da, de stiller høyere krav til sine medmennesker og til seg selv enn de gjør til Gud. Og da er mitt spørsmål, hva skal du da med ham? Ja, derfor jeg svarer så at analogien blir på en måte det at hvis jeg skal prøve å oversette Gud til et menneske, så tenk deg at du er Gud, så blir situasjonen her, du er Gud, du kan, og hvis du vil dele av din godhet, sett at du har foreldre og du kunne få barn som var helt perfekt og hadde helt godt, så ville du fått masse sånne barn. Men la oss si at du nå hadde fått uendelig mange, det var liksom, du hadde sånne barn i bøtters barn, og så begynner du å tenke, kanskje noen andre type barn kunne oppleve en annen type fellesskap med meg, og kunne få ta del i dette, og så vil jeg risikere også å skape noen som har da med den risiko at de kan oppleve lidelse. Og da kan du si, ja, men han kan gripe inn, men her blir liksom det logiske poenget at hvis du skal skape noen som er selvstendige, som vil la være denne annen type barn som skal kunne skape seg selv til en viss grad, ikke lages av deg, så er det en sånn logisk begrensning. Skal de ha den selvstendigheten og bli en annen type menneske, så ligger det i det at jeg ikke kan gripe inn og så videre. Og så er spørsmålet, burde han da gjøre det? Noen mener jo Gud burde ikke skapt noen i det hele tatt med risiko for lidelse. Men så jeg tenker at hvis han er ganske trygg på at samlet sett så kan jeg kompensere for dette, det kommer til å bli godt, så er det akseptabelt, og det er på en måte det vi gjør når vi føder barn. Vi tror at de kommer til å ha et godt liv, men det er en risiko for at de kan lide, og vi lar de gå på fest og ut i gata med en risiko for at de kan bli påkjørt, altså også når vi vet at ikke vi kan stoppe å gripe inn. Så analogien er litt lik, men ikke helt lik, og derfor mener jeg at ikke det liksom blir en direkte kritikk da. Altså, jeg kan jo si meg enig i det at det ville blitt en merkelig øvelse å leve med en Gud som stoppet geværkuler og hindret kollisjoner og holdt ut hånda for å redde mennesker som forsøkte å ta sitt liv fra høye bygninger og sånne ting. Det forstår jeg, men samtidig er det sånn at en Gud som ikke gjør det er fullt og helt analog med en som ikke finnes. Det er mitt poeng. Og så har du dette med jeg vil litt tilbake til det med kompensasjon, fordi hvordan skal den kompenseringen, hvis vi ser da i sammenligner et menneske da i Kongo, for eksempel dette lille barnet, eller disse foreldrene som står og ser på, med et menneske i Norge som da er kristen, som da tror seg selv og skulle leve evig sammen med Gud i lykke etter sin død. Hvordan, og da samtidig sier at den lidelsen som disse i Kongo opplever, den skal kompenseres i etterlivet. Hvordan skal det kompenseres? Skal det mennesket da få det bedre enn kristne i etterlivet? Fordi at kompensering, det er jo relativt. Altså hvis man har opplevd forferdelige ting, og det skal kompenseres, så må jo de da få et enda bedre liv i himmelen enn de som har hatt et lykkelig liv på jorden. Ja, nei, da vil jeg jo bare si at de kompenseres på den måten at alle får evig lykke. Og tanken er ikke da at liksom, altså jeg må få understreke det da, det er ikke det at jeg liksom ønsker å instrumentalisere den lidelsen, eller si at det får de tåle, de kunne vært annerledes. Poenget mitt er, skulle noen eksistere i det hele tatt i denne verden, så var det med den risiko for lidelse. Så alternativet er enten ikke eksistere i det hele tatt, eller risikere lidelse, noen litt, noen mye, men alle får kompensasjon.
Og så til det at det er analogt med at Gud ikke finnes, så er jeg jo enig i at akkurat der så ser det jo ut som om da Gud ikke finnes, men så må du ta med de andre argumentene som tyder på at Gud finnes. Og dermed blir samlet sett så blir ikke analogien at det blir helt likt med at Gud ikke finnes. Men akkurat på der at du sier det skjedde noe vondt, Gud grep ikke inn, eller det skjedde noe vondt, Gud finnes ikke, akkurat det blir jo helt likt i det tilfellet. Så gjerne ta dette med bønn. Tror du at Gud kan gripe inn basert på at noen har bedt han om det? Ja, men veldig sjelden. Ja, men veldig sjelden. Ja. Ok, fordi jeg har tenkt litt på det med at det sies at det hjelper å be for noen, for eksempel, andre. Og det må jo bety da at denne guden som ønsker en selvstendig verden likevel kan gripe inn hvis han finner det for godt. Nei, altså jeg tenker at Gud kan gripe inn litt grann. Altså han har satt en høy selvstendighetsbarriere, da vil det være veldig lite han kan gripe inn. Og vi kan ikke se noe system i når han kan gripe inn, fordi det har, all inngripen har store ringvirkninger og vil påvirke den. Den verden som Gud handler i, så jeg tror at han gjør godt når han kan, også til folk som ikke ber. Så det er ikke, jeg vil bort fra det bildet at Gud sitter og vurderer, skal jeg nå hjelpe deg eller ikke? Og dermed fikk professor Atle Ottosen Søvik ved Menighetsfakultetet siste ord her, og disse debattene mellom ham og Hans Petter Halvorsen var et gjenhør. Ja, jeg tror ikke vi får tid til noen TV-historie i dag. For at disse innslagene her, det tar så utrolig lange tid å rendre de. For en skal jo ha vekk meg som, mer eller mindre, da vil jeg ha på tekst og litt fargeeffekter og sånt. Så det tar så sinnssykt lange tid, så jeg har ikke tid til mer. Men vi må ha med hver i Stavanger. Og så etter det, så skal vi ta med noe som... Ja, men kan jeg gjerne kalle det en slags form for videoblogg. Det var en liten betraktning på trappen her i går kveld. Men dere må ikke tro at jeg har blitt MDG-tilhenger på grunn av det, altså. Men dere får ha en riktig, riktig god dag. Både i Stavanger med dårlig vær, og her som sannsynligvis får det litt bedre. Stavanger, the most beautiful city. Ja, vær i Stavanger er vel sånn som det veldig ofte pleier vær. Grått og trist, og med litt regn jevnt fordelt ut, er det sånn at asfalten aldri blir tørr, men at det heller ikke kommer i store mengdene. Bare nok til at du blir irritert hele dagen, og ikke har lyst til å gå ut. Og sånn skal været være i hele dag, sånn, mer eller mindre. Vi håper jo at det endrer seg, og at det kan bli en fin vår i Stavanger og omsider. Resten av Norge har det jo veldig godt akkurat nå. Altså, nå har vi jo kommet i en sånn situasjon at nå må jo noe gjøres. Det som jo skjedde var at Åse Kleveland fikk en sånn fiks idé. Så at nå skal det kun være en lokal TV i hver region. Det er hedenskap. Og det er hedenskap. Hedenskap holdt ut. Det som fremgår denne kringkastingsloven, det er bøte eller fengsel inntil 6 måneder for overtredelse av denne loven. Nå var det sånn de jobbet under krigen nå, for å finne disse her sabotørene. Heden skal folk ut! If you don't have any art, you're pretty much lost. Heden skal folk ut, du ikke noe faktisk ikke! Jeg sitter her på trappen foran huset og ser litt bort mot Portugal. Det er ikke så langt, det er en sånn 7 mil. Akkurat på grensen til Portugal cirka, der er det en flykorridor.
Alle flyene som skal til Gran Canaria går der. Pluss en god del som skal til Malaga går også der. Og det lager det de nå har bestemt seg for å kalle for menneskeskapte skyer. Det er jo noe i dette her som miljøvernerne vil frem til. Selv om jeg ikke synes at vi skal kappe hovedet av oss. Men det er noe i det. Hva tror du dette er? En sky? Ja, nå heter det det, fordi at meteorologisk har jo oppgradert sånn at skyer som er lagt av folk, altså etter jetfly, nå er skyer. Så er de striper alle sammen. Borte der ligger jo da flykorridoren. Se Gran Canaria blant annet. Og dere ser dere fullt i fly. Så driver de sånn langsomt over oss. Før etter forurensing. Men nå heter det altså menneskeskapte skyer i stedet. Ja, her ser dere tydelig kilden til disse her såkalte skyene. Det er klart det er et problem. Men været i Norge også er et problem, så jeg unner jo folk å reise til Kanariøyene. Men det er vel gjerne på tide at man får elektriske fly, er det ikke det da? For elektriske fly, det man må få nå. Fortest mulig. Tesla, du har en stor oppgave der. Musk er vel egentlig det rette å si da. Du har en stor oppgave der. Vi trenger elektriske fly nå. Ja, se der. Der kommer det enda et. Det er bare 30 sekunder siden jeg stoppte, se. De ligger jo på en jakk, de samme linjen jo. Og så kommer de der, og så ser du de der, og så ja. Er de der, og så. Men det lukter noe ikke av dette. Det er verre med de dieselbilene som kjører rundt og forurenser byene. Det lukter. Brexit utløser krise blant britiske pensjonister og britiske entreprenører i Spania. Det betyr at det er slutt på alle mulighetene for briter til å benytte seg av det fantastiske spanske helsevesenet. Det betyr at tusenvis av britiske pensjonister blir tvungne til å flytte tilbake til det evige tåkehavet den engelske øyen er. De hadde håpet på en god pensjonistelværelse i Spania, og britiske entreprenører hadde jo satset på å bygge ut masse nye leiligheter til pensjonister, men nå er det slutt. Britiske pensjonister må tilbake. England har meldt seg ut av EU, og da mister de alle rettighetene i Spania. Trist dag.
För det gröna skiftet. Med det gröna skiftet? Till det gröna skiftet. I grönare arbetsplatser. Och det som var det gröna skiftet, hela projektet som handlar om det gröna skiftet, producera grön aluminium, det är det gröna skiftet. Grön skattläggning är det gröna skiftet. Den gröna bioekonomin. Det är det gröna jobben på det gröna. Jag vill att folk ska tjäna pengar på att göra något grönt. Jag är lite osäker på om den grönare by FAP önskar. Det är grönare än. Gröna ting, är det jävligt viktigt?